if they're lying. Jeg har fått overbevist deg om hvorfor du bør bli en skuespiller. Hvorfor? Hvorfor en kjedelig kund å jobbe med uendelig papirarbeid, stress og slik? Og alt for bare en liten sum av penger. Du har vært mer enn det. Du fortjener å ha 10 Ferrari I garasjen, et stort hus ved siden av stranda, og all hasjen du kan røyke. Du verdifull, du har talent, og du awesome. Og du bør velge et yrke som en skuespiller. Så nå skal jeg møte en veldig kjent skuespiller. En av faktisk de hotteste og mest talentfulle skuespillere I Hollywood. Basem Isa. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out. Ja, velkommen, Basem. Trivelig. Takk. Jeg vil gjerne stille noen spørsmål I forhold til karrieren. Ja. Men først, vil du ha litt is? Ja, takk. Hvordan smaker det? Smaker godt. Du kan kjøpe is til live på Rema 1000 her I Medus. Så, Basem, hva gjorde du før du begynte din karriere som skuespiller? Nei, jeg drev blant annet med pornografi og små sketsjer. Og hva var dine roller I disse pornofilmene? Nei, jeg hadde ikke noen spesiell rolle. Jeg var jo den som gjorde jobben. Ja. Men hvilke kategorier spesielt? Det forskjellige kategorier. Nei, jeg drev jo blant annet med Ebony, MILF og Teen. Min favoritt. Men en liten del av det, Basem. Savner du å være I pornoindustrien? Nei. Det var det, nei. Det var for mye stress. Men nå, Basem. Nå som du har blitt en suksessfull skuespiller. En av den beste I Hollywood, faktisk. Hvordan har dette påvirket livet ditt? Nei, jeg kjenner når jeg går ut I byen eller... byttingen tur, så det mange som spør om autograf og om at de vil ta bilder med meg og sånt. Så jeg føler at det blir for mye stress, og jeg får ikke nytt livet mitt like mye. Ja, Basem, jeg ser at berømmelse kan være ganske irriterende. Det kan vel hindre at du kan ha ditt eget privatliv. Men jeg lurer på, hvilke filmer har du spilt I for å få denne så her store berømmelse? Ja, jeg blant annet har spilt I Planet of the Apes, Breaking Bad, og Fast and Furious 5. Ja, og hvem spilte du I disse filmene? Nei, I Planet of the Apes jeg spilte en gorilla. Og I Breaking Bad jeg spilte Hector Salamanca. Men da jeg spilte Hector Salamanca, så var det... Jeg brukte 5 timer på make-up og sånt, for at jeg skal se ut som en gamling. Ja. Så det var det utfordringen. Ja, men jo, en bra jobb, Jon. Jeg kan ikke se deg være I Breaking Bad, og se ikke alt med det. Men, ja, Basem, dette intervjuet snart slutt. Og jeg har ett til spørsmål jeg må spille deg. Hæ? Kan du følge meg? Ja. Ja. Hva dine tanker om filmen vi skal lage sammen I år? Nei, jeg ser frem til filmen som vi skal lage I år. Jeg ser frem til samarbeidet. Ja, det samme. Nå, Basem. Nå tror jeg vi ferdig med intervjuet her. Ja. Men det var hyggelig å møte deg. Hyggelig å møte deg. Ha det bra. Ha det bra. Åh, hei! Du tilbake! Jeg håper at det meningen om å bli skuespiller. For å være skuespiller bare bra. Du kan ha mye fritid. Du kan stå når du vil. Og du har ingen arbeid å gjøre når du kommer hjem. Utan kanskje alle som har rolle, men det bare morsomt. Så, ja. Om du vil bli skuespiller, det bra. Det ditt valg. Så, om du vil ha en kjedelig kontrum, gjøre papirarbeid, ok. Men du awesome, du kjenner awesome I oss.
Så bli en skuespiller. Litt slitsomt å ha så mange fans så mange ganger. Men det vel sånn livet som en kjendis er. Og dette kan være livet ditt. Så. Har du noe å drikke, Håkon? Det nye isteen. Guava. Veldig god. Bra valg, Håkon. Du kan kjøpe ned her på Rema. Jeg vil gjerne takke alle som var med og hjalp at denne reklamefilmen ble en suksess. Jeg vil takke basen som jeg fikk lov til å intervjue. Og jeg vil takke Håkon og Olve som filmet hele greia. Det er trist at reklamefilmen her er slutt, men det er for det beste. Jeg håper jeg har gitt et bra inntrykk om hvordan det er å være en skuespiller. Og håper at du søker til karriere som det her. Så, bli en skuespiller. But if you don't, I will look for you. I will find you. And I will kill you. En skuespiller. Hvorfor har en kjedelig jobb med papirarbeid? Så basen, nå når du har blitt en suksessfull skuespiller, hvordan har dette påvirket livet ditt? Nei, folk kjenner meg igjen på gaten og sånt. Og det er... Hvor flirer du? Så nå basen, nå når du har blitt en suksessfull skuespiller, en av de beste i Hollywood. Hvordan har dette påvirket livet ditt? Det var ikke jeg som startet. Men Basen, du har nå blitt en suksessfull skuespiller. Du er en av dem. Har vi begynt å filme, eller? Men Basen, du har nå blitt... Nå Basen, nå har du blitt en suksessfull skuespiller. Du er en av de beste i Hollywood. Men nå basen, nå når du er suksessfull skuespiller, har de forandret seg mye, eller? Hvem var du i Breaking Bad? Jeg var en, hva heter han der? Faen, er det han? Han er tortur. Nei, han er på skyldbanen. Nei, han... Oi, oi.